Å elske duppedingse til fysisk trening med budsjett til en student er ikke alltid like lett. I en drømmeverden hadde jeg hatt en kraftmatte tilgjengelig 24-7 som jeg kunne teste atleter med før hver økt og se gradvis endringer over tid på hvor mye kraft de greier å produsere. Men med tanke på at jeg nå har bodd i en leilighet der jeg har betalt 5000 i leie og fått 3400 i stipend, så en kraftmatte for 90.000 vært litt urealistisk. Men det er her denne nydelige kraftmåleren kommer inn. For i underkanten av en tusenlapp fikk jeg altså denne tilsendt. Studiet viser at prestasjonsdata fra en isometrisk mid-thigh pull-test, som altså er testen man utfører med kraftmåleren, korrelerer høyt med vertikal topp og hurtighet. Det viser også en nesten helt perfekt korrelasjon mellom resultatet fra kraftmatte og isometrisk mid-thigh pull-test. Litt om kraftmålerens formaliteter. Kraftmåleren måler kilo som personen løfter og gjøres om til newton. Newton deles så opp på kroppsvekt, newton delt på kilo, og man får en score på relativ styrke, RF. RF-score kan brukes som en indikator på hvor eksplosiv en atlet er. Går tallene opp her i relativ styrkeskår, er det en stor sannsynlighet for at atleten også kommer til å bli mer eksplosiv på sin idrettsarena. Isometrisk mid-thigh pull-test er en veldig lite teknisk krevende test, og derfor får man også et veldig pålitelig og reversibelt testresultat i forhold til kraftproduksjon. Kontra for eksempel knebøy, der hvor det er flere variabler som spiller inn. Det er også en lite mentalt og fysisk krevende test, som gjør at atleter fint kan fortsette økten sin etter de gjort testen.